Davison-Germer-eksperimentet og Bragg-diffraksjon. I denne videoen her så skal jeg prøve å forklare hva Davison-Germer-eksperimentet først i hovedsak. Noen senere videoer prøver å forklare Bragg-diffraksjon. Experimentet. Davison-Germer-eksperimentet. Det skal vi forklare, og det eksperimentet her tydeliggjør at noe veldig, veldig merkelig med kvantefysikken. At noe vi kjenner fra dobbeltspalte-eksperimentet er jo at vi har fotoner, at lys både er noe av det Einstein fant ut i eksperimentet om fotoelektrisk effekt. Skriv bare E, fotoelektrisk effekt. Det var at lys er både partikler og lys er partikler. Lys er kvantifiserbart, kan vi si. Lys er Det betyr at det er mulig å telle lys i diskrete størrelser. Det er størrelser som kan beskrives ved naturlige tall. 1, 2, 3 og så videre. Og lys er kvantifiserbart. Og består av diskrete kvanta med energi kalt fotoner. Fotoner har ingen masse, men moment eksisterer. Det fant Einstein ut, og Davison-Germer-eksperimentet, det viser eksperimentelt en hypotese tatt videre av de Broglie, jeg vet ikke hvordan man uttaler det, en fysiker. Han mente at den sammenhengen om at lys kan både bestå av bølger, skal vi se, hva skriver jeg her? Lys kan bestå av bølger, eller partikler av fotoner.
Og det er ganske merkelig. Så vi kan ha bølger. Sånn her. Bølger. Eller det kan bestå av partikler. Bjom, som fyker rundt. Nei, den var like stor da. Og det er ganske snodig. Det Broglie, jeg kaller han bare for det, fant ut var at hypotesen hans var at dette er ikke spesielt bare for lys, men det gjelder all materie gitt at massen er lite nok, eller at størrelsesnivået vi opererer på er lite nok, så gjelder dette fenomenet her om både bølge- og partikkelnatur gjelder all materie. Og ligningen hans er da det. De Broglie frekvens frekvens er lik H lambda. H bar lambda. Ja, mer tilbake til han senere. Vi fortsetter på det her Davison-Germer-eksperimentet. Det er ikke kommet så mye i gang med. Men det består da skjematisk, så er det vi har en linje. Jeg skal prøve å illustrere det her nå. Vi har en linje. Som representerer overflaten på en slags en krystall. Og her har vi da som atomene her da. Like langt til neste. Like langt til neste igjen. Like langt til neste igjen. Så her har vi liksom atomene bortover. Og vi får innkommende elektroner. Negativt lada. Skyter inn elektroner her. Rett ned. Så
Så de her pilene her representerer liksom da stråler med elektroner som kommer nedover. Og de treffer da disse atomkjernene i dette denne overflaten her. Elektronene kommer inn. Og disse danner da de bouncer av sånn her. De bouncer av sånn med en eller annen vinkel. Deflekterer. De blir deflektert. Nikkelkrystall er det der under. En nikkelkrystall. Den innkommende elektronbølgen, så den er de blå pilene, det er elektronbølge. Elektroner som fyker innover her, blir skutt ut fra en kronbølge. Elektronbølge nedover, og da danner disse da en vinkel, teta. Da er det en vinkel her, teta. Den vinkelen, så det skjer jo et eller annet kollisjon her da. Så jeg tenker litt logisk. Vi fortsetter elektronbølge. Inn, tegner ferdig. Oi. Inn. Og vi skal ha en svær detektor her oppe. Detektor. Strålene fortsetter bare opp til detektoren. Ja, vi får si det del 1. Vi fortsetter i del 2.